sånn nedover, sånn som meg. Og da starter vi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og da skal vi gå rundt juletreet. Vær så god, Jan og Tom. Ja, det ble ikke noe korps i år, men de kommer sterkt igjen neste år. Men vi skal synge tre sanger. Jeg er så glad i julekveld. Tre vers, og to vers av Glade jul. Og så sjølsagt På låven sitter nissen. Og når vi er ferdig med den sangen, da skal ordfører Berit få med ungene.